Vi skal lage noe veldig søtt, akkurat sånn som vi gjør, nemlig dessert. Vi har to varianter. Det ene en grillet ananas. Da skal vi tre det her på spyd. Vi har jo litt sånn kule fine spyd da, med sånn slide-greie, så du kan presse de av. Slide off, og så skal vi ha grillet banan med sjokoladesaus og vaniljeis. Så da er det bare å legge bananene rett på grillen. Da skal de faktisk bare stå og ligge der i 10-12 minutter på full gass. 200-230 grader. Så enkelt er det å lage grillet banan. Trenger ikke engang skrellen. Ananasen, da trer vi de på spydet her. Man kan jo også bruke sånne her trespyd hvis man ikke har de fantastisk flotte grillspydene. Da går det an å bruke bambuskewers. Tre ananaser på et spyd, så er de klart til å grilles. Sånn, da ser jeg bananene nå begynner faktisk å bli litt svarte under her. Da kan vi godt snu de. Bananen står på grilling, hel, med skall. Ananasen på grilling, og det lukter så fantastisk godt av grillet ananas. Ja, det lukter supergodt, det og du kjenner det sødmen. Men du, skal ikke du lage en sjokoladesaus nå? Jo, veldig enkelt på 1, 2, 3 med en kjele på gassblusser, 1 dl fløte. Og så skal vi bare varme det opp, og så tar vi i 100 gram sjokolade. Så det vil da si, lik mengde sjokolade som fløte. Vende, blande sammen, så skal vi bare ha i en terning med smør for å få den litt sånn shiny og nice. Og se der fløta begynner å ryke. Så da bare heller vi i sjokoladen. Rører vi rundt, så skal vi få smeltet sjokoladen. Og da er faktisk sjokoladesausen klar. Sånn, så har all sjokoladen smeltet. Fin konsistens. Så har vi en terning med smør. Så skal vi bare røre det her forsiktig inn i sjokoladesausen. Så dere kan se her, helt perfekt. Da skal vi ha det her oppå bananen, sammen med litt is. Åh! Perfekt! De begynner å bli myke. De begynner å bli myke. Det er tegnet på at ananasen er ferdig, det er at de begynner å bli myke. Bananen begynner å sprekke opp, det er et tegn på at den begynner å bli ferdig. Åh, da legger vi opp en første, det er jo bananen. Ja. Se på det her. Da er det bare å lage et snitt, og så er det bare å brette opp. Nå tar vi litt sjokoladesaus på. Og så må vi ha litt vaniljeis da. Da er det beste å bare ha masse vaniljeis. Og så drysser vi litt krokan oppå. Eller litt nøtter eller hvis vi må ha andre ting. Det er i hvert fall helt sjukt digg den desserten her. Og sjukt enkelt. Og da tar vi den andre samtidig. Den er jo like enkel. Da har vi bare en litt dypere bolle. Da ser dere at de er blitt godt karamelliserte. Og de er myke, gjennomvarme, sånn. Og en god klatt med skikkelig mørk sjokoladeis. Så her har dere to superenkle desserter. Ananas med sjokoladeis, grillet banan med krokan, litt vaniljeis og sjokolade. Begge er sykt enkle og sykt digge. Og sykt sunne. Så det er bare å digge inn. Alle må jo ha dessert. Hvis dere liker filmen, gi oss en tommel opp. Så er det bare å dele med alle sammen. Så skal vi kose oss. Mm. Tar du de, så tar jeg de. Det er greit.